Videomøteverktøyet Zoom faktisk et veldig godt verktøy for å lage podcast. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du kan både spille inn en videocast eller vodcast og en podcast i samme slengen. Og vi skal bruke programmet Zoom. Som student eller ansatt på Høgskolen Østfold så har du tilgang til Zoom. For å få logget inn, så går du til hioff.zoom.us og så trykker du på Sign in, som du ser nederst på skjermen min nå. Her skriver jeg inn mitt feide brukernavn og passord på Høgskolen i Østfold og trykker Log in. Når jeg kommer inn i Zoom, så det dette brukergrensesnittet som møter deg. Her kan du avtale møter til en viss tid. Hvis du ikke vil vente, sånn som i dette tilfellet, så kan du bare trykke her, går på Host og With Video On, og så trykker jeg på den, og så trykker jeg Åpne. Og nå har jeg startet et Zoom-møte med bare meg selv til stede. Nå det lurt å passe på at mikrofon og videokamera virker. Jeg trykker her for å velge den mikrofonen jeg måtte ønske, og jeg trykker her for å velge hvilket video eller webkamera jeg vil bruke. Så trykker jeg her for å starte webkamera, og da så vi at vi fikk et webkamera-videobild av meg. Nå skal jeg gå over i storskjerm eller fullskjermvisning, trykker her på fullskjerm, og så går jeg ned her, det står Participants, og så trykker jeg på pil opp der, og der står det Invite, og jeg trykker på Invite. Nå har jeg flere muligheter for hvordan jeg kan gå inn. Jeg kan trykke på Copy Invite Link. Da, hvis jeg for eksempel går over i en e-post, så kan jeg lime inn lenken til den som skal være med i møtet og sende den. Det finnes det også en innebygd måte på her som jeg kan bruke. Jeg kan også gå til de kontaktene jeg har, og så kan jeg trykke på Invite. På en eller annen måte så inviterer du da de andre deltakerne inn i møtet. Da har jeg fått med meg Ole inn i Zoom-møtet vårt, og nå skal vi lage podcast i Zoom. Du klar for tagning, Ole? Yes. Da går jeg ned og trykker på record, og fra jeg trykker på record, så vi i opptak etter en liten nedtelling. Recording in progress. Velkommen til dagens episode med podcast med meg og Magnus Nord. Og vi skal Velkommen, Magnus. Takk skal du ha, Ole. Og vi skal snakke om, Ole, hvordan man kan bruke podcast i undervisning. Og fordi at dette ikke en virkelig podcast, men en demonstrasjon på en podcast, så slutter vi nå. Tusen takk for at du var med, Ole. Det jeg skal bare vise nå at når jeg ferdig med podcasten, så trykker jeg på Stop Recording. Recording stopped. Jeg hadde også hatt muligheten til under recording her og trykke på pause på recording. Takk for at du var med, Ole. Bare hyggelig. Da avslutter jeg møtet, trykker på end nede i høyre hjørne. Og så end meeting for all. Og i det øyeblikket jeg ferdig med å avslutte møtet for alle, så ser du på skjermen nå at det skjedde noe. Og i og med at dette var så kort, så tok ikke dette så veldig lang tid, men når dette en lang podcast, så tar denne prosessen et par minutter. Det du kan se nå, det at jeg har fått en videofil og en lydfil, audio og video. Nå kan jeg forandre den hvis jeg vil. For eksempel audio her, i stedet for den, så kan jeg kalle den podcast. Og videofila kunne jeg gjort det samme med. Hvis jeg dobbeltklikker, bare for å vise, dobbeltklikker på videofila. Velkommen til dagens Da var vi ferdig med den, og så hvis vi titter på lydfila. Velkommen til dagens Og den måten så har jeg nå fått både en lydfil og en videofil. Og der vil jeg fremheve litt at jeg ville gitt begge to til mine studenter. Fordi at noen studenter liker å høre bare lyden, mens andre de liker å se på den som snakker også. Så jeg tenker i forhold til at vi lærer litt forskjellig, så det lurt å gi studenten eleven både videofila og lydfila. Så det selvfølgelig sånn med podcast da, at veldig mange
hører jo på podcasten på arenaer som det ikke egner seg å se på video. Som når vi ute og trener, maler huset, vasker huset, sitter på bussen og så videre. Nå det jo opp til meg å publisere disse filene slik at mine studenter eller elever kan få tak I de. Det kan jeg gjøre I OneDrive eller jeg kan legge det på diverse podcastingstjenester. Videoen kunne selvfølgelig vært lagt på Vimeo eller på YouTube. Jeg håper dette var en kjekk og grei introduksjon I hvor enkelt det å lage podcast I Zoom. Og viktigst av alt, det jo kanskje at hver og en sitter jo på sin plass med en mikrofon, og vi får god lyd I opptaket fra begge to. I tillegg så det jo spennende å kunne intervjue folk man ikke geografisk befinner seg sammen med. Så potensialet på deltaker I podcasten blir jo mye større fordi vi opphever de geografiske hindringene som ellers ville vært der. Til slutt, husk på at det obligatorisk å transkribere podcaster for de som for eksempel døve. Det gjør du enkelt I online-versjonen av Microsoft Word. Du går til skillekortet hjem, og så går du helt lengst bort til høyre her, I hvert fall ganske langt bort. Der står det dikter, trykk på pil nedover, velg transkriber, og da får du fram den menyen som ligger nå borte til høyre. Her klikker du på last opp lyd, finner fram til filen din. Litt unaturlig så havner Zoom-mappa under dokumenter, og jeg må inn I Zoom, og som jeg finner dagens dato. Går inn I mappa og finner lydfila, trykker på lydfila og trykker på åpne. Nå tar det jo litt forskjellig lang tid I forhold til hvor lang lydfila Våres jo kjempekort, så her går prosessen ganske så raskt. Nå det kunstig intelligens som transkriberer den her 95% riktig. Om et lite øyeblikk den ferdig. Og da var vi ferdig. Da kan vi se her borte. Her kan man høre på det hvis man vil. Jeg går rett ned her nå og trykker på lager I dette dokumentet, og så velger jeg alternativet som bare tekst. Da har vi limet inn transkriveringen. Du kan selvfølgelig gå inn her og nå rette opp noen eventuelle feil som den kunstige intelligensen ikke kjente igjen. Spesielt gjelder det egen navn. Og så kan vi rett og slett dele dette Word-dokumentet. Under lenken til podcasten vår så kan vi gå her og trykke på del. Jeg velger å dele med alle I verden. Vi kan også velge bare dele med vår egen institusjon. Og så trykker jeg på bruk, og så trykker jeg på kopiere to ganger. Og så kan jeg gi denne lenken til studentene under podcasten for de som trenger å lese podcasten. Som student på Høgskolen I Østfold så skal du nå både levere en podcast og den transkriberte fila. Du velger selv om du leverer en lenke til dette Word-dokumentet, eller om du leverer selve Word-fila. Lykke til!